Ringdrotten. Roman av John Ronald Reuel Tolkien. Omsett og lese inn av Eilev Groven Myhren. Andre del. De to tårna. Fjerde bok. Ringen tek mot øst. Fjerde kapitlet. Om urter og stua kanin. De kvilte de få timene som varet av dagslyset, og flytta seg etter skuggen medan sola gikk, til skuggen på vestranda av gropa deira vart lang, og mørker fylte hele gropa. Da åt de litt, og drakk sparsamt. Gollum åt ikke noe, men tok med glede mot vatten. «Fær snart mer nå», sa han, og sleikte seg kring munnen. «Godt vatten renner i straumar ned til Storelva. Fint vatten i landa vi skal til. Kanskje Smygolau finn fø der? Han er ovende svolten, jau, Gollum!» Han sette de to digre flate hendene sine på den innholde magen, og det kom et bleikgrønt lys i øynene hans. Skyminga var djupt, og de endelig ga seg i veg, kraup over vestre randa av gropa, og kvarv inn i det ulemte landskapet på randa av vegen. Nå var månen tre netter fra full, men han steig ikke over berga før det var nær på midnatt, og det var svært mørkt tidlig på natta. Det brann eit enskilt raut lys høgt oppe i tanntårna, men ellers var det ikke teikn å sjå eller høyre fra de aldri sovande vaktene på morgenen. Det kjendes som det røde auget såg etter deg i mange fjæringar, medan de rømde, snovande gjennom eit skrint, steinut land. De våga seg ikke ut på vegen, men helt han til venstre for seg, og følgde att med han på noko avstand, så godt de vann. Til slutt, da natta var gammal og de alt var mødde, de hadde bare teket en stutt kvil, minka auget til ei ølita glo, og så vart det borte. De hadde gått rundt den mørke nordaksla av de lågare berga, og var på veg mot sør. Med underleg letta hjarte kvilde de att, men ikke så lenge. De gikk ikke snøkt nok etter Gollums syn. Etter rekninga hans var det 15 mil fra Morannon til krossvegene over Osgiliath, og han vona de kunne greie den strekka på 4 dagsreiser. Så de streva seg snart via rat, til dagningen sein tok på å vekse i den vide og grå ensemda. Da hadde de gått i nær på 4 mil, og hobbitene kunne ikke ha gått stort lenger, jamvel om de hadde våga. Det aukande lyset avdekte eit land som alt var mindre skrint og herja. Berga steig framleis illevarslande opp på venstre hand, men nær seg kunne de sjå vegen sørover, som nå bar bort fra de svarte bergrutene, og halla slagt mot vest. Bortom vegen var lier, kledde med glumelege tre som likna mørk skodde. Men på alle sider låg det et heilende fullt av knausar, der det vokst røsling, gyvel, skrubbær og andre buskar de ikke kjende. Her og der så de klynger av høgvaksen gran. Hugen til hobbitane vart lettare, trass i møa. Lufta var angande og frisk, og minte de om høglanda i nordfjæringen langt borte. Det kjendest godt med eit pusterom, og høve til å vandre i et land som hadde vært under veldet til mørkedrotten bare nokre få år, og som framleis ikke var gjennområte. Men de glemte ikke faren de var i, og heller ikke at svartporten framleis var overlegg nær, trass i at han nå var løgn bak de tussmørke høgdene. De såg seg ikring etter en gjøymestad, der de kunne finne ly fra vonde auge medan det var lyst. Dagen gikk med urolig svevn. De låg djupt i lyngen og talde de seine, keisame timene. De var framleis under skuggen av Epheldúath, og sola var tilslørd. Stundom sov Frodo, djupt og fredfullt. Anten leit han på Gollum, eller så var han så trøyt at han ikke akta på ham. Men Sam våga ikke anna enn å døse,
Jammel om Gollum sov fast, og snuste og vreid seg i løgnde draumar. Svolt, kanskje mer enn mistru, helt han vaken. Han hadde teket til å stunde etter eit trivelig og godt matmål, noe grytevarmt. Så snart landet bleikna til uskiljelig grått mot den kommande natta, tok de på at. Etter ei stutt ri førte Gollum de ned på sørvegen. Etter det gikk de snøggare fram, selv om faren var større. De kveste øyra etter lyden av hovslag eller fotsteg på vegen framfor seg, eller attom seg. Men natta gikk, og de høyrde ikke lyd av gangande eller riane. Vegen var gjort i langofarne tider, og i omlag 15 mil fra Morannon var han nylig vørt på. Men som vegen gikk sørover, tok villvokstrar over. Handverket fra gamle dagars menn var framleis å sjå i den strake og visse leia og det jamne vegdekket. Stundom skar vegen seg gjennom åslier, eller sprang over en bekk på en vid og velskipa båge av sterkt murverk. Men til sist vart alle teiken på steinvirket borte, unnateke en bråten påle her og der som titta fram fra buskene på sida, eller gammal brustein som framleis lå godt mellom gras og mose. Lyng og tre og heigras hang ned og breide seg attmed vegkantene, eller spreide seg over vegflata. Til slutt minka han til en lite nytta landsens kjerreveg, men han svinga ikke. Han heldt si eiga trygge lei og førte dei snøgt fram. Slik kom dei inn i dei nordre marksjela av det landet menn ein gong hadde kalla Ithilien. Eit fagert land, med klatrande skog og snøgt fallande straumar. Natta vart fin under stjerner og fullmåne, og hobbitane kjende det som angen i lufta voks medan dei gikk fram etter. Og på pesinga og mullinga til Gollum var det tydelig han òg kjende det, og lika det lite. Ved første teiken til dag stogga dei att. Dei var komne til enden av ei lang skåre, djup og med bratte sider i midten, der vegen skar seg gjennom ein steinrabb. Nå klatra dei opp på vestre baren og såg seg ikring. Dagen åpna seg på himmelen, og nå såg dei at berga var mykje lengre unna, og halla ned mot aust i en lang båge som kvarv i synsranda. Framfor dei, som dei vende seg vestover, fall slake lier ned i dim skodde langt under. På alle sider såg dei små skogar av kvåetre, furu, seder og sypress, og andre slag som ikkje var kjende i herade. Dei voks med store mellomrom, og overalt var dei fjøld av søtleg angande urter og buskar. Den lange færa frå Rimnadal hadde teke dei langt sør av deira eige land, men ikkje før nå, i denne avskjerma landsluten, hadde hobbitane kjent at værlaget var eit anna. Her var det alt vår. Bregneblad titta fram mellom mose og moll. Lerketrea hadde grøne knuppar. Små blomar åpna seg i torva. Fuglar song. Ithilien. Gondorhagen låg øyde no, usteld, men framleis huldreliknande ven. I sør og vest kunne ein sjå mot dei varme nedre dalane av Anduin, verna mot aust av Efelduath, og likevel ikkje under bergeskuggen. Vard mot nord av Emin Møyl, åpen for luftningar fra sør og for vind og vete fra havet langt borte. Der vokste mange store tre, planta lenge føråt, som eldest utan stell midt i eit villniss av aktlause etterkommerar. Og det var lundar og kjær av klåve, og sterkt angande trebinte, oljetre og laurbærtre, og der var bruse og pors, og timian som voks i kjær eller sende ut treliknande krypande stengler som spredde seg over og løgnde steinane med tjukk vevnad. Mange slag salvie synte blå blomar eller raue eller bleikgrøne. Merian, niss utsprungen persille, og gymse slag av krydderurter laga ein ange Sam ikkje kunne kjenne att, trass i den hagekunne han hadde.
Flatberga og knausene var alt strøyde med leirfivel og bergknapp. Gullstjerner og anemoner sto vakne i haslerynningene. Narsister og mange slag liljer nikka med halvåpne hoved i graset, og at med vattna vokst djupt grønt gras, der surlande bekker laga svale hylar på vegen ned til Anduin. De farande vende ryggen til vegen og gikk ned bakken. Som de tok seg fram gjennom rispande kjær og sjeldsynte urter, steg det juve angar kring om dei. Gollum hosta og fnaus, men hobbitane anda djupt, og Sam lo brått av hjartans glede, ikke av skjemt. De fulgde en bekk som rann snøkt nedover framfor dei. Til slutt tok han dei til et lite og klårt vatn i ei grunn håle. Vatnet hadde samla seg i de sunnbråtne leivene av en gammal uthåla steingrunne, der den utskårne randa mest var dekt av mose og roseklunger. Sværblad av mekjeblom vokst rundt det, og blad av kjørnblom flaut på den mørke og blitt bølgende overflata. Men vatnet var djupt og friskt, og rann evelegg blaut ut over ei steintunge i bortenden. Her vaska de seg, og drakk seg utørste der ferskvatnet rann inn. Så leite de seg opp kvilestad og ly, for dette landet, hvor fagert det enn kjendest, var nå ikke mindre fiendeland. De var ikke kommende særs langt fra vegen, og jamvel på denne stutte strekninga hadde de sett ær etter de gamle krigene, og nyere ær, gjorde av orkar og andre fæle sveinar under mørkedrotten. Eit hål med skit og udekt avfall. Tre som var hogne ned utan grunn. Og overlatende til dauen med vonde runer og det jote augeteikne skåret inn i borken med grove hogg. Sam rota i kring nedanfor utløpet av vattnet, snuste og granska de ukjente plantene og trea, og tenkte ikke nett då på Mordor. Men med eitt vart han mint om den faren de allstøtt var i. Han snova i en bålplass som fremleis var eldsvien, og midt i fann han en haug med bråtne bein og skallar fulle av sot. Krypande klematis, klunger og anna kjær som vekst snøkt, var alt i ferd med å veve eit slør over denne staden der slakting og eit fælande gilde nyss hadde gjeng i for seg. Han skunda seg attende til følgesveinane sine, men han sa ikke noko. Det var best knokane fikk ligge i fred, og ikke vart tafsa på og rota til av Gollum. «La oss finne en stad å legge oss», sa han. «Ikke lenger ned. Høgre opp er bedre for meg.» Noko attover og ovanfor vattnet fann de eit tjukt, brunt lag av fjorårsbregner. Bortom dette var det eit kjær av laurbærtre med mørkt lau som klavra oppover en bratt bakke, krynt med gammal seder. Her avgjorde de at de skulle kvile og være den dagen, som alt teikna til å bli bjart og heit. En god dag til å rusle på vegen langs med lunnar og glenner i Ithilien. Men selv om orkar nok skydde sollyset, var det overlegg mange star her de kunne ligge løgnde og på vakt. Andre vonde auge var ute. Sauron hadde mange tjenerar. I alle høve ville ikke Gollum le på seg under gulandletet. Snart ville det sjå over de mørke nuvane på Efelduath, og han ville svimle og huke seg ned i lyset og heten. Sam hadde tenkt svært mykje på mat, medan de hadde trova på. No som rådløysa framfor den stengde porten var att om han, var han ikke like villig som husbonden sin til å la være å tenke på livnæring, når ærende dere var gjort. I alle fall mente han det var klokare å spare på gangbrød fra alvane, til slitet som låg framfor deg. Det hadde gått 6 dagar eller mer fra han rekna ut at de bare hadde mat til knapt 3 veker. Men nå fram til elden på den tida skal vi være heldige slik dette tek seg ut, tenkte han. Og vi kunne nok ønske oss å komme ut at. Vi kunne nok det. Dessutom, etter å ha gått mest hele natta, og etter å ha bada og drukket rent vatten, kjente han seg mer svolten enn vanlig. Kveldsmat eller frokost ved grua i det gamle kjøkkenet i Skreplia var det han i Røyndal ønskte seg. Han kom på noko og vende seg til Gollum. Gollum var nett ved å snike seg bort på eiga hand,
og han kraup bort på alle fire mellom bregnene. «Hei, Gollum», sa Sam. «Hvor Esladøret? Skal du på jakt?» «Nå, se her, gamle snusfant. Du liker ikke maten vår, og jeg vil ikke være lei for et umskifte selv heller. Det nye slagordet ditt støtt til tjenest. Kunne du finne noe åt en svolten hobbit?» «Ja, kanskje, ja», sa Gollum. «Smygol hjelper alltid, om de spørs, snillslegg.» «Greit», sa Sam. «Jeg spørs, og om det ikke rekk, så beds jeg.» Gollum for i veg. Han var borte en stund, og etter nokre munnfyller med lembas la Frodo seg djupt i de brune bregnene og sovna. Sam såg på han. Det tidlige dagslyset var nett ved å krabbe ned under treskuggene, men han såg anletet til husbonden svært tydelig, og hendene med, der de kvilde på marka atmed han. Han vart brått mint om Frodo slik han hadde lege, sovande i Elronds huset, etter ulivsåret. Då hadde Sam merka seg, medan han helt vakt over ham, at eit lys stundom tok til å skine svagt innanfrå, men nå var lyset mykje sterkare og klårare. Anletet til Frodo var fredfullt og forklåra. Spora etter redsle og sut hadde vike. Men det såg gamalt ut. Gamalt og vent. Som om dei mange, mange granne linene åra hadde meisla inn i det, og som før hadde vore løgnde, steig fram. Men utan å skiple særpreget. Ikke at Sam Gamgei sjølv sa det slik. Han riste på hovedet, som han fann at ord ikke nytta, og mulla. Helt tom. Han slik laga, og på et vis skin det gjennom han, stundo. Men helt tom, hos det en har seg. Gollum kom stilt attende, og kikka over aksla på Sam. Han såg på Frodo, let att auga, og kraup bort utan en lyd. Sam kom til han en augneblink etter, og fann han medan han gumla på noko og mulla for seg sjølv. På marka atmed han låg to små kaniner som Gollum tok til å stigre grådig på. «Smygol hjelper alltid», sa han. «Han kommet med kaniner. Vene kaniner. Men husbonden sovna, og kanskje Sam vil sove au. Vil ikke ha kaniner nå. Smygol freister å hjelpe, men han kan ikke fange alt på en gang.» Sam hadde på si side ikke noe som helst imot kanin, og sa det. I det minste ikke tillaga kanin. Selvsagt kan alle hobbitar lage mat. De tek til med den kunsten før de kommer til lesinga, som mange aldri når fram til. Men Sam var god til å lage mat, jambel slik hobbitar rekna det. Og han hadde laga mykje av bålmaten på færene deres, om det høvde seg slik. Han bar framleis med seg noe av kjøkkenreiskapen i sekken, i von om å få høve til å nytte han. En liten ask med knusk og fyrtid, to små grunne gryter, den mindre høvde i den større. I dei var det pakka ned ei tresleiv, en stutt gaffel med to takkar og nokre spidd. Og gløynt på botnen av sekken i et flatt treskrin, en ørliten skatt, litt salt. Men han trong el og anna atpå. Han tenkte litt medan han tok fram kniven, reinska og kvesta han, og tok til å flå kaninene. Han hadde ikke tenkt å la Frodo sove alene, ikke ei lita stund en gang. «Nå, Gollum», sa han, «har jeg noe annet du kan gjøre? Gå og fyll disse grytuden med vatten, og kom att med deg.» «Smygol skal hente vatten, ja», sa Gollum. «Men hva skal hobbiten med alt det vattnet? Han har drukket, og han har vaska seg.» «Bryr deg ikke om det», sa Sam. «Om du ikke kan gisse, finner du det snart ut. Og de snarere du finner vattnet, de snarere får du veta det. Om du skar eit og gryta mine, skal jeg lage småmat for deg.» Medan Gollum var borte, tok Sam en ny kikk på Frodo. Han sov framleis fredfylt, men nå vart Sam mest slegen av hvor skrinn han var i anlet og hender. «Han overlet tunn og dregen», mulla han.
Ikke slik det summer seg en hobbit. Om jeg kan få laget til disse langhjorden, skal jeg vekken. Sam sanka opp en hop av de tørreste bregnene, og så klatret han opp lia og samlet et knippe kvist og nedfallen ved. En nedfallen sedergrein var godt brennende. Han skaret noe torv ved foten av bakken, nett utenfor bregnelaget, laget et grunt hål og la brennene ned i. Han var hag med flint og knusk, og fikk snart liv i et lite bål. Det laget lite eller ingen røyk, men sendte ut en rik ange. Han sto nett bøygd over ellen, skjermet han og bygde det opp med tyngre ved, da Gollum kom att, medan han bar grytene, varsamt og mulla for seg selv. Han sette grytene ned, og så såg han brått hva Sam drev med. Han slepte fra seg et tynt, kvesende skrik, og såg ut til å være både skremt og arg. «Ach, zzz, nei!» ropet han. «Nei! Tomse hobbitar! Hvitlaust! Ja, hvitlaust! De bør ikke gjøre det!» «Bør ikke gjøre ko?» spurte Sam overrasket. «Ikke lage deg fælslige røde tungene!» kveste Gollum. «El! El! Det er farlig! Ja, det er det! Det brenn! Det drep! Og det tek fiender hit! Ja, det vil det!» «Jeg tror ikke det», sa Sam. «Skjønner ikke hvorfor det skulle det, om du ikke legger vått gras på det og lager til røyk. Men gjør det det, så gjør det det. Jeg skal nå freiste på det kurs som er. Jeg skal lage til disse langhjorden.» «Lage til kaninsene!» kvinka Gollum i kvie. «Øyelegge godt kjøt som Smygol hev esla deg, arme svoltne Smygol. Hva for? Hva for, tomse hobbit? De er unge, de er mjåe, de er vene. Et deg, et deg.» Han trivla etter den næreste kaninen, som alt var flodd og låg ved ellen. «Nå, nå», sa Sam, «kor på sitt vis. Brød vårt kjøve det, og roe langøyre kjøve med. Gi du med et langøyre, så er det langøyre mitt, skjønner du, til mat om jeg vil det slik, og det vil jeg. Du tar ikke sjå på meg. Gåstad, fang et annet, og et det som du vil. En løgnd stad der jeg ikke kan sjå det. Så slipp du å sjå bålet, og jeg slipp å sjå det. Og så bli med glad båe. Jeg skal sjå til at ellen ikke ryk, om det trøyster jeg noe.» Gollum trekte seg murrende at ende, og kraup inn i bregnene. Sam tok seg av grytene. «Det er en hobbit trengt til langøyre», sa han til seg selv. «Er noe urti og røta? Særskilt tøfla, for ikke å nevne brød. Urti kan med greie, tror jeg.» «Gollum», ropet han venlig, «tre av gongen dug. Jeg trenger noe urti.» Gollum hadde kikket ut ur krattet, men så korke venlig eller hjelpsam ut. «Noe laurbær, noe timian og salvie hjelp, før vattnet koka», sa Sam. «Nei», sa Gollum. «Smygol er ikke nøgd, og Smygol liker ikke ei med lau. Han eter gras eller røter. Nei, kosteleggste, ikke før han svelt eller er svært syk, arme Smygol.» «Smygol skal få seg noe ekte heit vatten når dette vattnet koka, om han ikke gjør som han er ben», knurra Sam. «Sam skal dyppe skallen av side. Jeg kosteleggste, og jeg skulle hatt den til å se etter nepu og gullruta og tøfla med, om det var den tiden på året. Jeg vedda på at all slags godt veks vilt i dette landet. Jeg skulle gi mykje for ei halvtylt med tøfla. Smygol vil ikke gå. Å nei, kosteleggste, ikke denne gangen», kveste Gollum. «Han er skremd, og han er svært trøyt, og denne hobbiten er ikke snill. Ikke snill i det hele. Smygol vil ikke grave etter røtsar og gullrøtsar og tøflar. Hva er tøflar, kosteleggste? Hva er tøflar?» «Kartoflar», sa Sam. «Beste kosten åt gammeren, og sjelda godt fyll i en tom mage. Men du vil ikke finne noe, så du tar ikke sjå etter. Men der er en snill Smygol å finne urti åt med,
så skal jeg tenke bære om det. De mer. Om du skifter linne og held det der, skal jeg lage til noe tøffla en dag, lova jeg. Steikt fisk og tøffla, reid til S gamle jeg. Du kunne ikke si nei til det. Jau, jau det kunne vi. Øyelegge fin fisk, brenne han. Gi meg fisk nå, og halv fælsleg tøffel for deg selv. Åh, det ikke von for det, sa Sam. Gåsta og legg det. Til slutt laut han finne det han ville ha på eiga han, men han trong ikke gå langt. Ikke lenger enn at han kunne halde auge med husbonden sin, som fremleis låg og sov. Sam sat og grunna et bil og stelte med ellen til vattnet koka. Dagslyset voks, og lufta vart varm. Dogga dampa bort fra gras og lauv. Snart låg kaninene oppskårne og puttra i grytene i lag med de sammanbundne urtene. Sam sovna mest når han tida gikk. Han let deg koke inn på en time, kjende på deg nå og da med gaffelen sin, og smaka på krafta. Da han mente alt var budd, lyfta han grytene av ellen og kraup bort til Frodo. Frodo hadde åpna auga halvt da Sam stod over han, og så vakna han fra draumen. En ny blid draum om fred som ikke var til å minnast. «Hei, Sam», sa han. «Kviler du ikke? Er det noe gale? Hvor tid er det?» «Et par timer etter solrenning», sa Sam. «Og nære på halv ni etter heradsklukko, kan være. Men det ikke noe gale. Men det ikke helt det jeg vil kalle rett hell. Ikke saus, ikke lauk, ikke tøfla. Jeg har noe kjøtmat åtte, og noe kraft, herre Frodo. Bra åtte.» Du får heller ta dår kruset ditt, eller rakt dår gryten, når det har kålnet noe. Jeg har ikke tid til skåle med, eller noe høvelig. Frodo satt og geist på og strekte på seg. Du skulle ha kvilt deg, Sam, sa han. Og det var farlig å kveike opp el her i kring. Men jeg kjenner jeg solten. Kan jeg lukte det herifra? Hvor du laget til? Ei gåve fra Smygol, sa Sam. Et par unge langøyre. Jeg tror noe Gollum trega på det. Men det ikke noe annet til det enn noe rørt i. Sam og husbonden hans satt rett inn i bregneriset og åt maten sin fra grytene. Det skiftes om den gamle gaffelen og skjeia. Det løyde seg en halv leiv kvar av gangbrød fra alvene. Det kjendes som et gilde. «Hoi, Gollum!» ropa Sam og plystra lågt. «Kom nå! Det fremleis tid til å skifte mening!» «Det noe at, om du vil prøve stua langøret!» Det kom ikke noe svar. «Ja, ja, jeg tror nok han har fare også for å finne noe på eget han. Vi tek det som at», sa Sam. «Og så bør du sove litt», sa Frodo. «Ikke dubbo med jeg gjøre det her, Frodo. Jeg ikke helt trygg på han. Det fremleis svært mye til å strype. Det den range Gollumen, om du skjønner meg, jo.» Og han vært sterkere at. Ikke ulikt at jeg tror han vil freiste på å strype med først. Vi så ikke vel på en annen, og han ikke nøgd med en Sam. Å nei, kosteligste, ikke nøgd i det hele. Det gjorde seg ferdige, og Sam gikk bort til bekken for å vaske kjøkkenreiskapen. Da han reiste seg for å gå at ende, så han opp etter lia. Nett da så han at sola steg opp over disen, eller ryken, eller den mørke skuggen, eller hva det var, som støtt låg i øst, og sendte gule strålar ned på trea og glennene kringom han. Da så han en spek kvervel av grå røyk som steg opp fra kjerre over han, lett å se da sola skein på han. Med en støkk skjønna han at dette var røyken fra den vesle bålellen, som han hadde glemt å sløkke. «Det går ikke an!» «Trudde aldri det ville syne seg slik», mulla han, og tok til å skunde seg at ende. Brått stogga han og lydde. Hadde han, eller hadde han ikke hørt en plystretone? Var det rop fra en ukjent fugl? Om det var plystring, kom det ikke fra den leia Frodo var. Der kom det at, fra en annen lei. Sam tok til å springe opp etter så godt han kunne. Han fann at ei lita grein som hadde brunnet ut i tuppen hadde kveikt nokre bregner utenfor eldstaden, og den lågande bregna hadde sett varme på torva. Han trampa snøkt ut det som varat av ellen, spredde oska og la torva i hålet. Så kreip han at ende til Frodo. «Høyde du eit fløyt,
og noe som let likte et svar, sa han. En liten stund siden. Jeg vonet det bare var en fugl, men det let ikke helt som det. Mer som en etterlikning av et tuglefløyt, mente jeg. Og jeg redd noe til eldre min noe ga røyk. Men nå har gjenge og stelte ugreie vil jeg aldri tilgi meg selv. Jeg vil kanskje ikke få høve heller. Tyss, sa Frodo. Jeg mener jeg høyde røyster. De to hobbitene aksla de små sekkene sine, tok de på og budde seg på kamp. Og så kreup de djupere ned i kratta. De hukte seg ned og lydde. Det var ikke tvil om røystene. De tala lågt og løgnlig, men de var nær og kom nærere. Så tala det ganske brått ei røyst tett ved. Her, herifrå var det røyken kom, sa røysta. Det nok nær ved, uten tvil i bregnene. Vi fakkar det som et langøyre i ei felle. Da skal vi få visse om hva slag det. Ja, og hva det veit, sa ei anna røyst. Med det samme kom det fire karmenn trovande gjennom kjerret fra ymse kanter. Da det ikke lenger var mulig å løyne seg eller rømme, sprang Frodo og Sam på føttene, stilte seg rygg mot rygg og drog de små sværa sine. Om de vart fåmne over det de så, vart ikke de som fanga de mindre fåmne. Der sto fire høge menn. To hadde spjut i hendene med breie, skinande oddar. To hadde store bågar, mest like høge som de sjølve, og pilehus med lange grønfjøra piler. Alle hadde svær ved sida og var kledde i grønt og brunt i ymse leter som de nok trong skulle de fare usedde over glennene i Ithilien. De hadde grønne stridshandskar på hendene, bar grønne hetter, og anleta var løynda av masker, men en såg auga deira, som var svært kvasse og bjarte. Frodo tenkte på Boromir i det samme, da disse karene var like han i høgd og framferd, og talesed. «Vi har ikke funnet det vi leite etter», sa ein. «Men hva har vi funnet?» «Ikke orkar», sa en annan, og slepte hjaltet på sværet sitt, som han hadde gripet til da han så at det glittret i sting som var i handa på Frodo. «Alvar?» sa en tredje, tvilande. «Nei, ikke alvar», sa den fjerde, den høgaste. Det så ut til at han var leieren deira. «Alvar færast ikke i Ithilien i disse tider, og alvar er underlegg fagre å sjå til, er det eti?» «Og då skulle det vel det tyde at vi ikke er av det», sa Sam. «Takk skal du ha. Og når det er ferdige med å drøfte hus, kunne de kanskje si hvem det er, og hvorfor de ikke kan la to trøyte færa folk kvile?» Den høge mannen lo barskt. «Jeg er Faramir, hovedsmann i Gondor», sa han. «Men der finnes det ikke farande i dette landet. Bare de som tjener mørketårnet, eller så kvitetårnet.» «Men vi er korke eit eller hint», sa Frodo. «Og farande er med, hvor så hovedsmann Faramir si om det?» «Så skund dykk og bær båd om dykk sjølve og ærende dykkar», sa Faramir. «Vi har mykje å gjøre, og dette er ikke tid eller stad til gåteleik eller tinging. Kome, kvar er den tredje i laget dykkar?» «Den trea?» «Ja, den luskande karen med såg med nasen i dammen der nede. Han såg ikke god ut. Eit speiande orka avkom, gissar eg, eller eit av deira vette. Men han smette seg fra oss ved en slags revestrek.» «Jeg veit ikke hvor han er», sa Frodo. «Han er bare en følgesvein tilfelle ga oss på vegen, og jeg svarer ikke for han. Kjem du over han, spar han eller send han til oss. Han er bare en ussel og utsvelt kryp, men jeg har teke vare på han ei tid. Men vi er hobbitaror herade, langt i nord og vest, bortom mange elvar. Frodo, Drogoson, er navnet mitt, og med meg er Samvis, Hamfast son, en vyrdelegg hobbit i mitt tjenest. Vi er kommende lange veger, ut av Rimnadal, eller Imladris, slik det er kallet av somme. Her stokk Faramir til og vart merksam. Sju felagar hadde vi. En miste vi i Moria. De andre vart tatt på Parth Galen ovanfor Rauros,
To var ham i ett. Der var også en dverg, en alv og to menn. De var Aragorn og Boromir, som sa han kom fra Minas Tirith, en by i sør. Boromir! Braut de ut, alle fire. Boromir, drottseten Denethors son, sa Faramir, og det syntes seg et underlegg strengt uttrykk i øynene hans. Det kom med honom. Det sannelig noe til tiender, være de sanne. Vit, små framande, at Boromir Denethors son var høgverje i Kvitetårnet, og vår fremste herrhovding. Sårt saknar med honom. Kven så det? Og hva hadde det med honom å gjøre? Vær snøgge, sol i stig. De gåtefulle orda som Boromir kom med til Drimnadal kjende for deg? Spurte Frodo. Leit opp det sunnbrotne sværet, til Imladris det brakt. De ordi visselig kjende, sa Faramir i undring. Du verkar truverdig når du sier du kjenner deg du med. Aragorn, som jeg nevnte, bær det sunnbrotne sværet, sa Frodo, og med de holdningene Steve taler om. Det ser jeg, sa Faramir i tanker, eller så skjønner jeg at det kunne være slik. Og hva så i Sildursbanen? Han løgnd, svarer Frodo. Han vil uten tvil være til åpenbæra i rett tid. Med lyt få mer å vite om dette, sa Faramir, og vite hva som tek dykk så langt mot øst, under den skuggen. Han pekte og sa ingen navn. Men ikke nå. Vi hev æren framfor oss. Det i fore, og det ville ikke ha kommet langt på vang eller veg i dag. Der vil komme harde tak nær ved, før dagen enda. Etter det, dauen, eller snøgg flukt at ende mot Anduin. Jeg vil late at två som verje åt dykk, til beste for dykk og meg. Klok mann lit ikke på slumpemøte langs med vegen i dette landet. Kjem jeg godt, skal jeg tale mer med dykk. Farvel, sa Frodo og bukka djupt. Tru ko du vil. Jeg ven med alle fiender av den ene fienden. Vi ville ha fare med deg, og med halvingar kunne vone og tjene deg, slike dugande og sterke karar som det til kyst være. Og om ærende mitt ga meg løyve, munde lyset skine på sværa dykkar. Halvingane høviske folk, hva de ellers munde være, sa Faramir. Farvel. Hobbitane sette seg nedat, men de sa ikke noe til hverandre om tankar og tvil. Tett ved, nett under den flakkande skuggen av de skuggefulle laurbærtrea, var det att to mann på vakt. Stundom tok de av seg maskene og ville svale seg, ettersom dagsheten tok til. Og Frodo så de var storfelte menn, kvitleite i hua, døkke i håret, med grå auge og vemodige og høglynte anlet. De tala med stillfarande røyster og nytta alltungemålet først. Men etter gammal tids sed. Iblant skiftet de til et annet tungemål seg imellom. Medan han lydde, vart Frodo var at det var et alvemål de tala, eller et som ikke var særs ulikt, og han så undrande på de da han skjønna at de laut være Sørdunedain, men som etta fra Vestralandshovdingene. Etter ei ri tala han til de, men de var seine og varsame med svara sine. De kallet seg Mablung og Damrod, Gondors hermen, og de var færamen i Ithilien. De etta fra folk som en gang hadde bodd i Ithilien, før landet vart herteket. Fra slike var det at en høgvyrde Denethor valde sine færamen, som gikk i løgn over Anduin, hvordan og hvar ville de ikke si, for å gå laus på orkar og andre fiender som rak mellom Efelduat og Elva. Det nær på 5 mil herifra til Øystre Baren av Anduin, sa Mablung. Og vi kommer sjeldan så langt inn i landet. Men på denne ferie har vi et nytt æren. Vi kommer fra koma på Haraldsmennene fra Bakhall, tvi deim. Ja, tvi vøre sudringane, sa Damrod. Det gjete at det var samrø i gammal tid, mellom Gondor og kongeriket i Harad fjernt i sud. Men der var aldri venskap.
I de dagene var landskjellet i våre langt i sud bortom Anduinsosa, og Umbar, den næreste av riket deira, ga seg under veldet vårt. Men det lenge siden. Det gjenger mange manns liv siden noen får sendefær mellom oss. Nå i det seneste har vi fengt visse om at fienden har vært mellom dem, og at de har gjenget under honom, eller at ende til honom. De var allstøtt reiuget til å gjøre honom til viljes, slik så mange har gjort det i øst. Jeg tviler ikke på at Gondors dager talde, og at murene i Minas Tirith dømde, så stor makt i og vondskapen hans. Men enn vil vi ikke sitte i yrkesløs og late han gjøre alt som han vil. Samme blung. Disse svivyrde sudringene kommer nå gangende opp de gamle vegene som øker til hærmakten i mørketårnet. Gjev opp de same vegene som vart laget av kunna i Gondor. Og de fær allstøtt mer aktløst skjønarbeid, og tror at styrkt i at den nye herren der stor nok, så at selve skuggen av berg i hans vil geva dem vern. Vi kommer så at vi kan lære dem noe annet. Det kom melding til oss for noen dager siden, om at en stor styrke av dem var på vei nordetter. En av fylkingene deres skal fare fremum, etter det vi har reknet ut, noe tid fyrer noen oppe på vegen yvi her, der han fær gjennom skjæringi. Vegen kan nok fare fremum, men de skal ikke så. Ikke mye han Faramir hovedsmannen. Nå han leieren i alle forefyllde henninger. Men livet hans signa, eller så værnar lagnaden honom for et annet mål. Samtala døyde bort til ei lyende togn. Det kjendes som alt var stilt og på vakt. Sam låg samankråpen og kikka ut fra bregnebeltet. Med kvasse hobbitauge såg han at det var mange flere menn i kring. Han kunne sjå dei snike seg opp liene, en om gongen eller i lange rader, og dei held seg støtt i skuggen av lundar og kjær, eller de kraup gjennom gras og underskog, knapp til å sjå i de brune og grønne klea. Alle bar hette og maske, hadde hansker på hendene og var vepna som Faramir og felagene hans. Før lang tid var gått, var de framom og kvorvne alle. Sola steig til å nærme seg sør. Skuggene minka. Jeg undres på hvor helst den vansette gollumen er, tenkte Sam, da han kraup attende til den djupere skuggen. Han har et godt høve til å bli sikta inn og spidda som en ork, eller så steikt av gulanleta. Men jeg skulle tro han kan se etter seg selv. Han la seg ned opp med Frodo og tok til å øske. Han vakna og mente han hadde høyt bles i horn. Han sette seg opp. Nå var det høgstdagsleite. Vaktene stod opprette og spente i treskuggen. Horna klang brått over deg, høyere og ikke til å miste over kneika. Sam mente han høyde skrik og ville rop og, men lyden var veik, som han kom ur ei håle langt borte. Da braut kampgnyen ut tett ved, beint over staden der de hadde gjemt seg. Han kunne tydelig høre klirr av stål mot stål, svær som klang mot jarn, den dumpe klangen av sværblad mot skjold. Men skråla og skreik, og ei ly og høg røyst ropa ut, «Gondor! Gondor!» «På meg lete som 100 gråsmed og hamra i lag», sa Sam til Frodo. «Nå er de så nær som jeg vil ha deg.» Men gnyen kom nærere. «Dei kjem!» ropa Damrod. «Sjå! Som av sudringene har brotjutor fella og rømer ur vegen. Der fær dei! Men han våre etter dem, og hovedsmannen fyri!» Sam ivra etter å sjå mer, og gikk opp til vaktene. Han klatra et stykke opp i et av de større laurbærtrea. Et bel såg han skimten av svarthærde menn i raut, som sprang ned lia lenger borte, med grønkledde stridsmenn etter seg som hogg deg ned med deg sprang. Det var tjukt med piler i lufta. Da fall det brått en mann lukt over randa av den baren som varde deg. Han braka gjennom ungskogen og mest rett på deg. Han vart liggende i lyngen, nokre få fot borte, med andletet ned, og grønne pilefjører stikkande ut ur halsen under en halsring av gull. Purpurkappa hans var oppriven, brynja av messingplater var fillet og opphoggen, og de svarte hårflettene tilskvette med blod. Den brune handa helt framleis i alt av et bråte svær. Det var første gongen Sam såg menn slåst mot menn, og han lika det ikke stort. Han var glad han ikke såg det daue anleta.
Han undra seg på hva navnet på mannen var, og hvar han kom fra. Om han rettelig var vondhjarta, eller hva til løgner og trugsmål som hadde ført han på den lange færa fra heimlandet, og om han ikke i Røynda heller hadde vilja bytt der i fred. Alt i en tankeglimt som snøkt var drivnor hugen hans. Nett som Mablung gikk mot den fallende lekammen, kom det ny larm. Høge skrik og rop. Midt i det høyre sam har ryling eller lurblåst. Og etter det stor stamping og tramping, som om svære stokkar hamra mot jorda. «Akt deg! Akt deg!» ropa Damrod til fjellågen sin. «Munde valane venda han nordvegen! Mumak! Mumak!» Overvelda og skrekslegen og til evileg hugnad, såg som en ovende stor skapnad brake ut fra trea og kom stormande ned lia. Sam tykte han såg eit gråkledd farande berg, stort som eit hus, ja, mykje større enn eit hus. Retsle og undring kan ha gjort han større i auga på hobbiten. Men Harads Mumak var i renda eit ovende stort beist, og liken hans finst ikke i Midgard no om stunder. Etlingane hans, som framleis finst i desse seinare tider, er bare minne om hans velde og stordom. Rakt på gikk han, lukt mot vaktene, og så vendte han seg til sida i siste øgneblinken, og for framom nokre få famnar borte, og skok marka under føtene på dei. Bein, digre som tre, svære øyre som utspende sigl, lang nase sett i været som en diger orm i hogget, små røde og illsinte auge. Tennene hans pekte oppover, liksom horn, og var ombundne med gullband, og de draup av blod. Klednaden hans i raut og gull flagra vilt som filler kringom han. Leivdna av noe som likna et overstort vakttårn låg på den høge ryggen, kvesta i ørvill fær gjennom skogene, og høgt på nakken hans hang det framleis en ørliten skapnad, opprådd, skrotten av en veldig stridsmann, ei kjempe mellom svertingene. Vidare tordna det svære dyr, snova i vill vreie gjennom vatten og kjær, piler skrensa og brast mot det tredoble skinnet på siden hans, uten å gjøre skade. Men på båe sier rømde foran, men han tok at mange og krasa deg i marka. Snart var han utord syne, medan han framleis tuta og trampa langt borte. Hva som hende med han fikk Sam aldri visst. Om han slapp fra det slik at han kunne reke fritt ei tid, til han miste livet langt fra heimen sin, eller om han vart fanga i ei djup grop, eller om han rasa videre til han for i Storelva og gikk under der. Sam anda djupt. «Det var en olifant!» sa han. «Da finnes det olifanta, og jeg har sett den! Kotte liv!» «Men ingen heime vil tru med noen gang. Vel, der over nå vil jeg ha med noe svevn.» «Sov så lenge du kan», sa Mablung. «Men hovedsmannen kjem att, han er uskadd, og når han kjem skal vi fara snøkt herifrå. Vi vært jaga så snart både om gjerri vår når til fienden, og det vil ikke være lenge til.» «Far stilt når de må», sa Sam. «Ingen grunn til å uro svevnen min. Jeg gikk hele natta.» Mablung lo. «Jeg tror ikke hovedsmannen vil late deg att her, meister Samvis», sa han. «Men du fær så.»